Javel, lim på jobb. Meg og Elin plutselig havnet en eller annen plass I Afrika og har tatt fly. Plutselig skulle vi ha tatt fly, så vi ventet på til en halv time. Vi skulle komme, men det greit nok. Uten at vi visste det. Vi skal være på klinikk I dag, men først skal vi ha litt leising. Så skal vi vise oss dette. Nå vi altså I en landsby som heter Herberge, eller noe sånt. Herberge. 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 Det jo. Og her noen jenter som skal hente vann. Ah. Så her henter de vann fra. Så godt ut. Ikke mye kamera mitt opp igjen. Bora, gå I med. Bora? Jeg har du sett. Ja, tante. Det linken har du holdt på med. Jeg har med noen som har skrevet sin der... Bora. Kort for de folk også. Så hva du sier. Her, kanskje du gjort det selv, for å se på. Nå sjekker unge... Nei, Elin en unge. Her det... Om det noen problemer på... Fine navle. Første kontrollen etter fødselen. Oi, så fin etter fødselen. Mye ansvar nå, Elin. Ja, nå, herlighet. Hamna skida. Hamna skida. Ingen problem betyr det. For mor. Oi, ja. Hei! Hei! Du reagerer godt, Jasper. Ja. Hei! Åh, så fine de var. Da spiser vi ugali med sukker på. Dette helt kruse. Så det gode kjøtt. Du vil ha litt, Marius. Nå vi altså spiser. Med hendene, begge to. Jeg måtte tro dette om frukost står fast, men ikke jeg I alle fall. Dette maisgrød. Det veldig godt. Med sukker. Det smaker babygrød. Vi altså I praksis nå. Så det sånn. I Afrika. Nå meg og Marius var på Outreach. Vi egentlig ferdig, men nå skal hele gjengen der borte ha tepause. Før vi skal kjøre I 20 minutter for å komme hjem. Typisk de. Kunne du ikke bare tatt en te-tering hjemme? Og de så veldig flinke med seppel her. Det safety box med masse sprøytepisse. Ja, la oss bare grave det ned! Ja, det så flott! Det skikkelig effektivitet. Og der kjerker. Det kjerker som har sått inn I og holdt seg på. Og her springer masse unger og leker med sprøytene, vet du. Ja da. Jeg og Elin har akkurat vært på åpningen av en ny klinikk og en ny flystribe. Og det har vi tatt helt av. Jeg vet ikke hvor mange bønner vi har hatt I dag. Nei, det begynner å bli et par... Nå har jeg alltid noe tatt meg inn I bønnen som bare... Det som jeg ser litt, det viktig skjult. Ja. Tenk å bli hygienien, ja. Veldig viktig. Og apropos, hva som veldig viktig her I Afrika, det smører seg med solkrem. Har du gjort det? Nei, bare nummer 6. Jeg tror vi kan bli temmelig svidt I dag. Det så varmt nå at det helt ubeskrivelig, og solen så sterk at... Sorry. Mari, du trødde meg på munnen av tårene mine. To ganger. To ganger.